Squad Battles. Spillmodusen som absolutt ikke burde vært på FIFA. Mine damer og herrer, dere leste riktig. Jeg har kommet topp 100 i Squad Battles. Og det kan bare si en ting. Altså, 40 kamper i Squad Battles, jeg skjønner ikke at det er menneskelig mulig. Men nå har jeg gjort det, og jeg angrer som bare det. Å spille mot computeren 40 kamper etter hverandre, hva er galt med den mannen? Så det egentlig jeg håper på nå er at jeg ikke får noe bra i rewards av. Det er ganske sykt å si når jeg er så tidlig i spillet. Men jeg håper egentlig ikke at jeg skal ha noe form for grunn til å sitte meg ned denne uken her også og spille 40 kamper igjen med Squad Battles. Men tross det så er vi utrolig glade for at nettopp du har trykket deg inn på denne videoen her. Jeg vil gjerne at du legger en like her og nå for mer FIFA 21 content. Og enda bedre nyheter er nemlig at det her er et nytt tall. Vi har gått ned 1% for de som ikke har abonnert som ser videoene. Så jeg snakker til deg etter en gang, som enda ikke har abonnert, men du ser videoene. Vær så snill, min gode mann, eller for øvrig min fine kvinne. Trykk på den røde abonneringsknappen, på den grå, og den lille innsatsen du gjør der, den gjør meg så glad. Men for å spørre til alvor, sånn seriøst, vær så snill, abonner. Og samtidig en liten utfordring, jeg oppfordrer til å se hele videoen, for jeg har nemlig en kul ting jeg skal annonsere litt sånn senere etter vi har åpnet rewardsa. Men nå, mine damer og herrer, nå er det rewardstid. Let's go. Squad Battles har gjort meg helt mør i hodet, mer mør i hodet enn jeg pleier å være. Så jeg pleier ofte å tilbringe dagen min med å se på min første eier, Kylian Mbappé. Ekkelt, jeg vet det er ekkelt, men enda mer romantisk med en første eier, N'Golo Kanté. Og du tenker sikkert nå, Johan, jeg vil se resten av laget. Vil du se resten av laget her? Vel, som sagt, dunk til den like-knappen, og vi skal klaske ut laget mitt, som jeg tror er faktisk et av Norges beste footlag til nå. Jeg tror du har en verdi til nesten 10 millioner. Du vil se det laget? Vel, legg inn en like, så skal du få se det laget. Og ikke minst, for du som enda ikke abonnerer, trykk abonner, så skal du få se det laget. Ok, du kan nå innkassere Squad Battles-belønningene dine. Jo, takk for det. Det har jeg ventet lenge på. Ok, mine damer og herrer, det ble ikke topp 100, men det ble topp 200, men... Uansett, et vakkert syn, topp 100 eller topp 200, det er samme greien lel. Så med det har vi brukt en uke med å innkassere vår første topp 100, eller første topp. Herregud, det blir uvant å si topp 200 i stedet for topp 100. Det er mye bedre klang i topp 100. Ok, greit, da må jeg klare topp 100 i FUT Champions i stedet for da. Ok, hva er det vi får fra å komme på 171. plass i Squad Battles da, må du tro? Vi får en 50k-pakke. 2 megapakker gitt, og 65k mynter som kommer veldig godt med. Jeg sa innledningsvis at jeg ikke håper at vi pakker noe bra, for da må jeg kanskje spille det her om igjen, for ja, jeg er overtroisk. Men når jeg ser at vi får 2 megapakker her, så da kan vi vel bare trygt si at... Vi kommer ikke til å pakke noe bra. For de som har følt med lenge, de vet at megapakker og Johans, det er ikke en god mikstur. Jeg har aldri pakket noe bra i en megapakke. Du kan gjerne si til meg, jeg pakket en Ronaldo fra megapakke. Jeg tror ikke på deg, bro. Jeg tror ikke på deg. Men uansett, det er jo utrolig vakkert om en kjærlighetshistorie kan bli vendt på snuten med at jeg kan få noe bra megapakke. Vær så god, EA. Ikke gi meg noe bra, for jeg vil seriøst ikke ha noe bra, fordi da må jeg spille greiene her om igjen. Ok, ikke walkout. Det er boards. Det er Kamerun. Det er MS. Det er Matip. Med 60 pace. Og ja, jeg har lært meg forskjellet mellom boards og walkoutene. Så takk for alle kommentarene som lærte meg det. Men nå har jeg faktisk lært det. Altså, Matip, 60 pace, 83 rate. Altså, det er jo... Ja, det er jo... Altså, vet du hva? Vær heller fornøyd med å tykke foran over, for da slipper du å gjøre det her om min, Johan. Ok, ja. Matip er bra. Matip er bra. Ja, Matip er kjempebra. Ellers noe annet som ruger seg i pakken av. Kanskje det er en duplikert Ferland Mendy bakerst der. Det er mye å be om. Ok. Greit, greit. Vi går videre til den neste megapakken. Og det er jo bare å krysse fingrene for at vi får noe dritt. Og det, vi får ikke walkout. Vi får boards igjen, back to back. Det er i hvert fall enda godt. Det er imponerende megapacks. Det er... Gueye. Nei, det er Informac faktisk. Ok. Ok, det er samme CCQ. Ok, ja, men Inform, det er jo i hvert fall 10 kort tjent. Men ja vel, men altså, jeg sier ikke nei til det. Det er jo Inform, den er ubrukelig da, men den er i hvert fall 10K, så det er i hvert fall tjent 10K. Det er jo en Squad Battles, thank you. Og thank you, Megapacks. Det er jo en Megapacks og Squad Battles. Hvem skulle tro gitt? Å, herre Jemensfred, vi får jo faktisk også Thiago Alcantara. 85 rate av 5 star skills. Fader Ulland, det vil jo bety at den packen er ganske bra verdt den her da. Ok, vent da. Er det noe mer som gjemmer seg? Nei, men helskotten, eller? Dette er jo en ganske bra pack. Jeg vet ikke hva du koster med første... Hva er det du koster for noe? Han er ekstinkt! Dette er jo pakket til å gå godt over nesten 40 løk. På en megapack! I Squad Battles! Nei, nei, nei. Det er en dubb. Det er en kjempedubb. Altså, helt ærlig, EA, nå har Hamed Ala hatt Ålesund-drakta på seg i 4 FIFA-spill på rad.
Kan dere sånn seriøst bytte bilde på han da? Ok, den er fin. Ok, så før vi nå åpner 50k-backen, så har vi egentlig tjent 200k. 200k, hva er det du melder jo? Så vi har tjent i hvert fall godt over 100k etter vi har fått 65 000 mynter. Thiago Alcantara, den informen, og den mattypen. Men nå er det 50k-pack, og det er spillere. Der får du 12 kort, det er 12 spillere, det er 12 sjeldne spillere. Hadde jo vært litt morsomt med walkout da. Hadde jo det. For nå vet jeg hvordan man ser at det er walkout eller ei. Akkurat det er faktisk en veldig blandet drops nå, ass. Får jeg en walkout så blir jeg egentlig veldig, veldig glad. Men på en annen side så betyr det at jeg må spille med squad battles. Men jeg får ta den skuffelsen når den eventuelt kommer. Nå er 50k-pack, men damer og herrer, vær så god. Det er ikke walkout. Det er ikke boards engang i 50k-pack. Ok, nei vel. Det er Kepa her også på laget. Det er jo egentlig en dub, men... Jaha, ja vel. Hva skal man si, liksom? Det der er en grusom pakke, ass. Vendel, han så veldig god ut. Bra et starter-team. Kepa, hva er det du går for da, min god mann? Du går for... Ja, litt over tusenlappen. Trenger en sykt god keeper, boys. Så vet dere hva dere skal kjøre på med, Kepa. Michy Batshuayi, han er vel ekstinkt, er han ikke det? Det var han absolutt ikke. Hvorfor har jeg fått for meg at Batshuayi var ekstinkt? Det kunne vært så definitivt mye bedre, men... Så hva skal man oppsummere den Squad Battles greiene med? Men uansett, da har jeg i hvert fall forstått at jeg aldri i hele mitt liv kommer til å spille Squad Battles igjen. Men ok, helt ærlig, jeg må høre. Spiller du Squad Battles, kommenter nedenfor. Vær så snill og gi meg en god grunn til hvorfor man skal spille Squad Battles. For utenom å få 2 megapacks. Nok om Squad Battles, nok om det. Jeg har nå en kul beskjed jeg skal gi til deg, og jeg prøvde å få den til å rime, men jeg klarte ikke å få den til å rime. Følte at det er god klang. Men uansett nok om Squad Battles, jeg har en jæklig kul beskjed. Så denne FIFA-sesongen her, da er det jo full-time gunning på med YouTube og Twitch. Apropos det, følg meg på Twitch. Jeg heter Johan73 på Twitch. Streamer 3-4 ganger i uken, om ikke mer. Bli med på festen, trykk på follow, trykk på bella, slik at du alltid får varslinger når jeg går live. Nå sporet jeg veldig av, men for det var ikke det jeg skulle si. Det jeg skal si er at denne sesongen her, så kommer jeg ikke bare til å ha en main-konto med det superlaget jeg har, som du vil se om du hitter like. Jeg har også laget meg en bruker til. Jeg har laget meg en Road to Glory. Jeg har ikke helt funnet på navnet på det, men det blir jo en serie på det greiene her. Det her følger Road to Glory en uke inn, uke dag. Hver uke til å laste opp en episode med denne Road to Glory-en. Jeg har kalt den, hold dere fast, fest setebeldet. Nå må dere holde dere fast, altså. Det superkreative navnet, Futt Ekspedisjonen. You got me. Klassenavn, jeg vet ikke. Uansett om vi skal bruke navnet Futt Ekspedisjonen eller ei, jeg synes det var litt søt og litt kleint og litt tørt. Men det er jo definisjonen på meg som person. Ja, jeg er ikke klein. Men uansett, det jeg har gjort er at jeg har laget et superbra lag der, som jeg virkelig tror kan være megameta i lang, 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 lang tid fremover. Så om du vil se det, om du vil se Road to Glory med Futt Ekspedisjonen i sentrum, om du vil se mitt super utrolige futtlag, legg inn en like på det, legg inn en kommentar på det, og ja! Bare gled dere, mine damer og herrer. I dag har vi åpnet mine første topp 100, topp 200, Squad Battles Rewards. Jeg kan garantere dere at jeg aldri i hele mitt liv kommer til å spille Squad Battles igjen. Det får visse andre YouTuberer styre med. Så med det, så takk i hvert fall jeg for meg. Jeg håper du får en strålende fin dag videre. Det kommer ny opplastning om før du vet ordet av det, så derfor bare trykk på den bjellet slik at du alltid får varslinger. Og vær snill og abonner. It's grind season, baby! Men med det, adios, los amigos, hombre ase, ja. ¿Qué tal? Og mine venner, ikke glem da å trykke dere inn på linken i beskrivelsen for å følge denne vakre reisen vi har på Twitch også. Jeg streamer mellom 3-4 dager i uken, om ikke mer om jeg føler for det. Enten om du har hatt en dårlig dag, god dag, men trenger kanskje noen å snakke med, så prøver jeg mitt beste på å svare alle i chatten. Kanskje du vil ha litt FIFA-tips angående spillere eller taktikker? Eller kanskje du vil se om jeg skår noen lekkere scoringer? Eller for all del, generelt bare har lyst til å komme til en chillstream med lettest miljø rundt oss. Vi ses!